I sommerviten får ungdom fra 7. til 10. trinn bli kjent med forskningens fantastiske verden. Her får du gjøre mange spennende eksperimenter. Innen kjemi, fysikk, biologi, teknologi og programmering. Stakkars herr Banan, han må opereres, og du er kirurgen. Når du trenger noe, så bare sier du pinsett. Okay. Ved å bruke ekte medisinsk utstyr, klarer du kanskje å få han frisk? Sånn. Ja, kjempefint. Så der, stift. Har mamma tørr hud? Ingen problem. Overrask henne med din egen hjemmelagde hudkrem. Nå holder han på å blande sammen vannløselig og fettløselig stoff med 0,5 triolamin og noen andre stoffer. Og til slutt skal kremen parfymeres. Jeg liker søte ting, så jeg tenkte litt på denne her vanilla. Deilig. Ja. Skal jeg kaste? Det der hjelper for tørr hud. Hjelp! Det har skjedd et mystisk dødsfall. Hvem er morderen? Det var sånn like lå da når de fant det. De analyserer blodet her, og så ja, alt annet gør. Så man kan si det sånn. Bistår kriminalteknisk avdeling ved Hordaland politikammer og løs en kriminalsak ved hjelp av fingeravtrykk, hår og blodtypeanalyse. Vi prøver å finne bevis, for eksempel her, så fant den gruppen jeg er på, så fant de håndavtrykk og et fotavtrykk der borte. De jobber veldig godt sammen i grupper og stiller spørsmål som er utrolig viktige for saken. Så de jobber som ordentlige kriminalteknikere om dagen. Og hvis ikke det er action nok. Det vi skal gjøre nå er at vi skal antenne stålull, og det skal vi gjøre ved hjelp av elektrisitet. Hva med å eksperimentere med brann og eksplosjoner? Nye vitenskapelige triks er alltid moro å lære seg. Nå er det tid for show! Og å vise for andre. Grunnen til at ikke ballongen hadde sprukket, det er fordi vannet i ballongen, det tar imot varmen og skåner ballongen. Hadde du kjøpt vann igjen, så hadde den eksplodert med en gang. Her på denne posten så får elevene lage sitt eget DNA-smykke. Ved hjelp av lyseringsløsning. Den åpner cellemembranen, sånn at vi kan få tak i DNA senere. Og etanol samles DNA i en klump, og med en stødig hånd lager du ditt eget DNA-smykke. Det er DNA ditt. Kanskje du heller vil bygge din egen robot? Og den kan vi programmere sånn som vi vil, og bygge den sånn som vi vil. Og så, plugger vi den til PC-en. Og da kan vi endre på hvordan den skal kjøre fram, svinge, og aktivere noen av disse motorene. Vi fant en liten feil, så vi må ordne på det. Her er kurset for de som har gått på robotprogrammering før. Så det er for de viderekomne. Det skjer masse greier. Det skjer robotprogrammering. Vi har bygd fjernstyrte roboter. Vi har gått rundt og kjørt rundt på. Vi har bygd spillmaskiner, spillautomater. Vi har akkurat bygd fotballrobot. Er du flink nok, vinner roboten din hele fotballturneringen. Det er kamp mellom våre to roboter, Plan B og jeg kan ikke det andres navn. Vi har holdt på lenge med denne roboten der, og nå har vi virkelig håpet på denne seieren. Vi har holdt på i hele dag med å kunne ta det inn fra røde ballen. Nei! Nei! Ja! Ja! Har blitt overrasket mange ganger denne uken med at de har tenkt selv og kommet med lureløsninger før jeg har vist dem hvordan de kan gjøre det. Vil vite arrangerer sommerviten på oppdrag fra Bergen kommune skole. Prøv å lese hvilket tall står der. Dette er en del av Bergen kommune sin satsing på realfag. Kursene varer en uke, er gratis og går i sommerferien. Det aller beste med sommerviten det er at man får lov til å lære noe sammen, samtidig som å få nye venner og er sosial. Jeg tenkte i begynnelsen at jeg kommer til å miste masse tid med venner, men at jeg har jo fått nye venner. Man får utforske og utfordre seg selv. Kanskje noen bryter noen grenser.
Har du lyst til å bli med på Sommerviten 2012? Da risikerer du å bli hektet på realfag. Vi i alle fall anbefaler dette til alle. Det er supergøy. Følg med på villvite.no.